Harm og Hegseth presenteres av Frisk og Frusj. Velkommen til Harm og Hegseth. Velkommen til deg, Harm. Du sitter bak Hegseth-skiltet og koser deg. Hvordan går det? Jeg gjør det. Det går veldig bra. Jeg er litt dramatisert fordi jeg har fått beskjed om at jeg har mus i Porsche mi. Hæ? Jeg har mus. Jeg har mus i baksettet av bilen min, og jeg er dramatisert. Men hvem har gitt deg denne beskjeden? Porsche? Det er Porsche-folka. Og jeg er helt har du hatt en død mus i Porsche? Nei, den lever jo! Den lever i den lever i bagasjerommet mitt! Uten at du har merket det? Nei, jeg har ikke merket det. Ikke så mye på bagasjerommet. Men nå har de fjernet musa, da, heldigvis. Og veldig traumatiserende for meg å tenke på det. Du er ikke så glad i mus, og han i Porsche er jo... Nei, overhovedet ikke. Herre. Det er jo helt utrolig, jeg vet det. Og nå skal jeg skrive en bok, meg og musen. Og livet, at Porsche ble spist opp av mus. Hva sier jeg som Kourtney Kardashian? There's people that are dying. Jo, det er jo, men folk kan deva bli spist opp av mus, da. Ja, det er sant, det tror mora mi, ja. Men du, vi skal sette i gang, og vi skal få inn gjestene, fordi han ene, han ser på TV, og viser muskler på farmen. Oh. Hun andre synger fletta av alle på de samtlige scenene i Norge, og nå kan hun bli Norges representant i Eurovision, hvis Eurovision ikke avlyser på grunn av en dødelig pandemi. Nei. Kom inn, Ulrikke og Alex! Du må jo ikke retraumatisere Ulrikke. Døde pandemien, og hun der i grønne Laila kommer inn. Kan du ikke det? Hold fred. Men det er jo det vi alle er redde for, at det skjer. Det for det har jo skjedd jo før, Vegard. Ja, det har skjedd før, og ja. Det orker vi ikke å ta opp igjen. Nei. Og vi skal snakke straks mer om Melodi Grand Prix. Men Ulrikke, ser du på farmen, eller blir det for lite paljetter og høy plang? Det er litt lite paljetter, for å være helt ærlig. Litt lite paljetter. Ja. Ja. Og Alex, du er jo med der, farmen kjendis. Alle snakker om sånn, herregud, Alex er så søt, Alex er så kul, Alex er så morsom. Hva var det verste med å være med der? Det må være snusen. Å, Gud. Og være uten snus. Det hadde ikke jeg klart. Nei, jeg trodde aldri skulle klare det heller. Så... Men sa du til deg, du kan få være med på Farmen kjendis, frem til du ikke snuser. Altså, du fikk ikke lov til å ha det med deg inn? Nei, ingenting. Det var strengt forbudt. Hva gjorde du da? Det er veldig kjedelig, da. Vi bodde jo 2 dager på et hotell før vi skulle opp på gården. Ja. Så når den dagen jeg skulle bli kjørt opp der, så tok jeg... Vi fikk jo mat opp på hotellet, vi ble låst inne på hotellrommet, og da fikk vi bare litt matpapir der. Så fikk jeg 8 snus, pakket inn der. Stod og snakket i telefon med min far, mens jeg holdt på å pakke dette inn og stappte det mellom rumpeball og rumpehullet. You did what? Ja, jeg gjorde det, for de sjekket jo kroppen din, men jeg tenkte, han tar ikke grav meg opp i skrittet. Nei. Du sjekker ikke. Følte jeg at det er prison break du har vært med på? Ja, men hvorfor har du... Men du kjører det i toalettpapir? Nei, det var matpapir. Matpapir, ja. Serviett. Så jeg trodde at det ikke skulle gå igjennom, men det svidde jo som far. Hadde du snus i rumpullet? Ikke i rumpullet. Da fikk du nikosjokk i rumpa. Ja, mens jeg snakket med pappa i telefonen, så sa jeg at dette her er ikke bra. Dette her, jeg ble litt småkvalm, for det svidde noe helt sykt. Du svetter sikkert litt, vet du. Du svetter sikkert litt, så går sikkert nikotin rett opp i rasseriet. Så stolt pappa er da, når han snakker med sønnen sin, så står på et hotell med snus i rumpa, og skal på vei inn på Farmen kjendis. Men nå er det mulig at jeg er godt trent på akkurat de tilfellene der, men du vurderer ikke bare ta en snusboks og legge den opp i da? Nei, det gjorde jeg ikke. Nei, det gjorde ikke. Det gjorde jeg ikke. Skal ikke smugle ting inn i Colombia heller da, og putte ting i Colombia. Det er jo smartere enn å legge det i. Hvis Alex hadde satt seg på den der utedoen og drit ut 4 bokser Epoch, da hadde jeg ikke kommet meg igjen, skal jeg være helt ærlig. Bare for å dra en liten linje her, du var jo med i kompani sammen med meg og Ulrikke. Hva skjedde med deg og sigarettene når du startet der? Skjedde ikke noe med meg og sigarettene? Jo, det var... Jo, jeg glemte det igjen på den båten vi måtte hoppe fra, så da ble jeg redd, men jeg trodde vi skulle få igjen den med en gang, men det hadde vi ikke. Ja, så du prøvde å få det tilbake? Ja, det gjorde jeg absolutt. Da spurte jeg, hei, kompanirekrut her, hvor er siggen min? Og det var flaut, men da fikk den til slutt, altså. Enda godt. Ja, det var enda faktisk godt. Det var enda godt. Har dere smugglet noe før, Ulrikke og Vegard? Jeg er alt for... Åja, jeg elsker å smugle. Det er ikke en sydentur uten smuggling, det sier mamma. Så man må alltid regne over. Jeg har vokst opp i en familie der vi har en regel på at vi kjøper kvoten i syden, og så kjøper vi kvoten på taxfree-en, og så går en med begge. Hvis de blir stoppet, så ringer vi fra der vi blir stoppet og sier, det er kona mi sin, så kommer hun, ja, det er min. Hvis ikke, så ringer vi på utsida og sier, jeg kommer meg gjennom tolla med begge kvotene, ringer, så kjøper vi en ny kvote på taxfree før vi går ut. Mamma pleide også å teipe konjak under skjørtet og legge det i sekken min som barn som måtte springe gjennom for sekken til barn. Dette anbefaler vi ikke. Nei, men det er litt spenning i hverdagen da. Litt spenning i hverdagen. Så gærlig. Det er ikke, mamma sier alltid, det er ikke syden uten smugling. Ja, hvis du begynner å gaffateipe konjak til låret ditt når du er 60 år gammel, da må Elisabeth Hegseth, da skal jeg kjøpe en pall med konjak da, stakkars.
Men når du vet boten ikke blir så stor, så gjør det ingenting. Nei. Ulrikke, nå skal Ulrikke representere Norge i finalen i Melodi Grand Prix, og kanskje Eurovision. Det gjenstår å se. Er det noe du må ha for lørdagens finale som liksom, du trenger? Er det noe sånn, en snus, noe godteri, et glass vin? Jeg har aldri tatt en snus eller røyk i hele mitt liv. Skjønner du hva jeg mener? Oh, det så jævlig irriterende. Du sa inn på kompanien når jeg stod sånn. Skal du ha, Ulrikke? Du er sånn, nei! Jeg bare, herregud, få tatt noe greier på hua. Nei, men jeg blir jo litt sånn nå før, da, så jeg prøver jeg å liksom leve et bra liv, ikke sant? Ja. Ikke drikke så mye kaffe, mye te, mye vann, ikke kulsyre, vannet skal ikke være for kaldt. Og så prøver jeg ikke å spise mye sukker. Fordi er det for stemmen? Da, liksom, ja. For at det ikke skal være så kaldt, ja. Men så sukker, fordi at jeg er redd for å bli syk, så tenker jeg sånn, sukker er på en måte gift for kroppen, så jeg prøver liksom å ikke gi den noe å jobbe med mer enn den trenger. Ja. Og hvis folk liksom hoster på bussen og sånn, så er jeg hun som flytter meg i andre enden. Ja, du er det. Ja, jeg blir livredd. Hvis noen blir syke hjemme og sånn, da? Jeg tror du først og fremst ikke må ta buss. Nei, jeg tar bil også, da. Men jeg, buss er litt all right det også. Så. Når da? Men jeg er jo litt sånn, det er jo som å leve med en toppidrettsutøver. Ja. Fordi at jeg tenker på meg selv nå, så Oscar han ble syk, kastet han ut, sendte den til sin mor, til min mor, og så bare plasserte den rundt. Mm. Og så har vi liksom flyttet sammen igjen, ja. Men han hoster litt innimellom, så han får ikke være i nærheten av meg, vi kysser ikke. Og så det bare, han må liksom, jeg tør ikke å ta på hvis han har drukket et glass, så tar jeg ikke på. Herregud. Så det er liksom, det er liggenekt og kyssenekt og alt det da? Det er allnekt. Hvordan i helvete er det for deg så kort det som du er? Det er det gøyeste minnet. Jeg har jo en pen mann. Det gøyeste minnet da, for kompani er når alle er sånn svette, slitne, sitter og driter ved siden av hverandre, så smeller det fra Ju Brandstorp med panneluggen bare, er det noen som savner sex? Jeg bare, nei, jeg driver og hører på Jakob Skøyen bæsj. Jeg bare savner, jeg bare, nå, vi orker ikke det. Du har jo en så pen mann. Ja, du har jo en pen mann, jeg skjønner jo det. Det var jo faen meg like før du... Han er veldig pen. Det var like før du spurte noen andre, bare sånn, kunne du bare penetrere meg sånn kjapt, fordi jeg orker ikke å vente på det. Jeg bare, kunne du bare litt bak, sånn, du spurte de bobbene. Bob, å nei, Ulrikke var sånn, ikke ta meg, Bobben! Det var helt nydelig. Turistene får kjørt seg Eurovision også. Ja, det er så bra. Gleder meg til Eurovision, ja. Ulrikke, det blir veldig spennende med finale i Melodi Grand Prix på lørdag. Og vi tror Ulrikke vinner, men vi er litt bekymret for en ting, jeg og Vegard, og det er forholdet til manageren Kristoffer Gunnestad. Se bare her når Ulrikke er ferdig på scenen i Melodi Grand Prix. Nå står jeg bak her med bestvennen til Ulrikke, som låta handler om. Kristoffer, hvordan var det å se henne tilbake på dine scener med den låta? Jeg har ikke så mange ord. Der kom jeg! Det har vært en lang vei hit da. Ja. Hva kjenner du på nå? Jeg er glad og letta og stolt over gutten min. Hva betyr dette vennskapet med Kristoffer for deg? Det betyr alt. Han er så utrolig unik og... Det er et av de absolutt viktigste menneskene i livet mitt. Jeg er veldig, veldig heldig. For deg da, Kristoffer? Altså, jeg må bare skjenge meg på. Jeg er evig glad for at jeg har Ulrikke og hele familien hennes i livet. Det var Ulrikke som kom av scenen. Første hun sier er, jeg er så stolt over gutten min. Og da tenkte jeg, Vegard, var det Kristoffer som var på scenen og sang? Ja, jeg skjønner ikke, men jeg føler han er på en måte den som står bak og er sånn, plutselig så kommer han ut på scenen og er sånn, honestly, I'm here too, I'm a manager, I don't wanna be in front. Og vi har jo hatt... Du tror du ikke har scenen på Liverpool der. Sparker av scenen, bare sånn, ah, det er meg. Og vi har jo tenkt på våre tanker, er du giss eller manageren sin? Det er som Britney, blink three times if you need help. Ja, bare sånn blink på neste Instagram. Det er blink, da. Hva er det? Jeg vet ikke, hva som skjedde da? Ja, det er det vi lurer på, vi har. Så du det? Sang du til han? Ja. Ja. Anski er jo skrevet til han. Og 2020. Det var et år. Ja, det var et år. Hva skjedde da, Ulrikke? Nei, altså, først så, å vinne Grand Prix, det ligger så sjukt mye jobb bak. Lang jobb. Er det det? Ja. Med en sinnssykt god låt som alle trodde, dette er neste Rybak. Det må vi si. Ja, attention var god. Men så, vi jobber masse. Vi bodde sammen, jeg og Kristoffer. Det var jo intenst. Og man vinner. Livet er helt topp. Men så er det jo dette stemmekaoset. Det var ikke så topp. Det var ganske dramatisk.
Og så begynner vi å reise rundt, men oppi dette også så er pappaen til Kristoffer syk med kreft. Og dagen etter at Eurovision blir avlyst, så dør pappaen hans av kreft. Vi har kun opplevd fine ting sammen, og så skjer liksom så mye, og vi takler sorg og motgang veldig forskjellig. Jeg vil ha kjærlighet, han vil ikke ta på noen, han jobber. Ja, så vi klarer ikke å snakke sammen, han er deg, ja. Så jeg synger til deg også. Ja. Jeg skal stå der, ja. Sånn, det var veldig vanskelig for meg å synge an dette i dag. Ja. Nei, altså, det er bare veldig intenst, og jeg er veldig sånn opptatt av det, fordi det ligger sjukt mye å jobbe bak, og Kristoffer gjør så mye. Han på en måte server meg veldig sånn at jeg har overskudd til å synge og sånn da. Hvor uvenner ble dere? Altså? Vi klarte ikke å snakke sammen. Vi kunne stå ved siden av meg på kjøkkenet, så måtte jeg bare gå, for vi klarte ikke å være sammen. At det var shopp? Jeg flytta ut, og så møtte jeg Oscar, og det taklet han jo ikke så godt, fordi at da tok jo på en måte Oscar hans plass også. Og så fikk jeg hund, og han ville ikke ta på hunden. Ja, og så var det sånn for meg da, som Kristoffer, fordi det var jo også korona, så var jo mye, alt var veldig vanskelig, og da ville han ikke ha meg i begravelsen. Og det for meg var veldig... da ble jeg veldig usikker. Ja. Fordi at for meg så var det liksom rart å ikke skulle være... Mm. Og det har jeg ikke fortalt han nå før for 2 måneder siden. Fortalte jeg det for første gang. Mm. Så nå føler jo vi at vi er i sånn åpen parterapi med hele Europa. Ja. Vi griner jo i hvert intervju, og det er mye grining. Jeg kjenner jo at jeg begynner å gråte av å høre på det. Mm. Men vi har kommet oss... We're back together! Back together. Ja, så denne låta er potensielt en Eurovision-billett til deg, men også en låt som har ganske mye å si for vennskapet. Ja, veldig. Den betyr mye uansett. Den gjør det. Det var derfor det ble litt grining. Og så var det litt... Men du må passe på at han plutselig ikke kommer bakfra i Liverpool og slenger deg av den scenen. Jeg vet. Så han sydde en egen sånn paljettdrakt, og så tar han over. Ble det noe sånt uvennskap på farmen, Alex? Det er litt drama der, men ikke så mye, kanskje. Nei, altså, greien var det at de som var i den eldre generasjonen, de tok det så... blodseriøst. Ja. Så de var så seriøst. De tenkte vi var i 1923 at dette ikke var en TV-produksjon. De levde det livet. Så det var litt sånn... Det gjør ikke du. Men nei, hun der Lina Dampore, hun var jo artig da. Det er jo lov å si denne episoden jeg har sett når hun ikke faen var i vinkel. Ja, det var og du går ut med sixpensen og kunne ikke brydde. Det var sånn... Nei, men det var bare sånn... Vi hadde lagt oss. Det var bare så jævlig kjedelig at det skjedde akkurat da. Men det smak... Jeg må se. Ja. Du må se, ja. Men det som er koselig med Farmen kjendis er at det oppstår noen nydelige vennskap. Se på dette. Kan du med se av Holmen litt? Selvfølgelig, sjef. Det er et skikkelig ømt punkt. Jeg må bare sove med Aslok. Han er min partner in crime her inne. Og jeg må bare ha han med min side og... Jeg må ikke ligge med ham. Han må ligge for siden av meg. Jeg vet ikke hva som skjer, men jeg gir inn i boblen. Jeg er glad i deg. Glad i deg, ja. Nei, vi kan ikke gjøre det. Dette er så koselig. Ja, det er det. Jeg ble bare... Men jeg liker at du ligger der. Nei! Calvin Klein-reklame bare... Altså, se ut som Calvin Klein-modell, ja. Nei, det orker jeg ikke, Alex. Men dette her er jo en nydelig blåmann. Hva er det som skjer her? Nei, jeg blir veldig glad. Vi fikk bare en helt super connection. Jeg hadde møtt den en gang tidligere. Men det var på noen sånne sofa-avslutningsgreier. Når jeg kom inn på farmen og møtte han der, så... Han var det eneste jeg hadde kjent litt fra før, da. Og Sofie, selvfølgelig. Og da ble det til at jeg skulle være med han. Jeg var med han, jeg lå med han. I sengen, ja. Og vi... jeg tror han likte meg veldig godt. Jeg likte han veldig godt. Det er veldig koselig å se. Er det noen nye bromance som kommer til å oppstå etter hvert på Farmen kjendis? Ja, altså... Greit, det var meg og Aslak som fikk den der relasjonshistorien. Men det kom veldig godt overens med både Ørnulf, Kristoffer og Jan Tore. Ulrike, det var jo veldig koselig stemning på kompania. Fikk ikke du et kosenavn av Ulrike? Jeg fikk... Ulrike behandlet meg litt som at jeg var liksom sånn 8 år og litt kort. Så hun kom ofte inn og var sånn, elskling, jeg, nå skal jeg si det, så spør jeg om noen. Nå er det, vil du ha kakao, eller vil du ha toddy? Det er helt det samme for meg. Jeg ble litt... Vil du ha kakao?
Da tar du den, elskling. Tanke på at du lå ned på gress og kava det første etter en time. Tenkte jeg, her må vi ta det. Absolutt, på en måte. Ja, det var veldig deilig, ja. Og på samme måte som Alex er det sånn den positive viben, ja, i Farmen. Så var Ulrikke det i kompani. Husker du hvor positiv hun var, Vegard? Hun var så jævla positiv. Altså, let me never go to war with you. Hvor det er sånn der, kom igjen folkens, dette er gøy. Var det irriterende noen ganger, Vegard? Ja, så ble du irriterende, ja. Det var mega irriterende, det var mest irriterende greia. Det er lov, jeg skjønner det. Det var gøy, det var jo, altså, hun var jo ekstremt positiv, veldig flink. Men noen blir irritert, også meg, se på dette. Ny dag, ny medier. Kom on! Frokosten er bare til 07:30. Så vi må spise frokost først. Ja, for meg springer rundt som min gestap etter 2 minutter. Det har jeg sagt henne, altså. Så jeg er helt ærlig på det. Så lo vi. Det er bedre å få næg av meg enn kjeft av Fenriken. Kjeft får vi sikkert uansett. Husk at maten stenger om 16 minutter! Ok, mini Fenrik. Jesus, stemme! Dere er så slitsomt. Ja, jeg har... Det er for på morgenen, fy faen. Jeg hadde ikke tått. Vet du hva? Jeg blir jo helt lik mora mi. Ja, det er jo. Ha meg. Da kan jeg tenke deg hvordan Oscar har det. Men det er så våt. Oscar! Ja. Klesvasken må henges opp. Oscar, kaffen er så... Kjempegøy å henge opp, sikkert. Å, herregud. Ja, det er så gøy, men du blir så voksen også. Bare, frokosten varer bare til 07:30. Vi må spise før! Jeg bare... Alex, det er godt mulig du kommer til å ringe Ulrikke på TikTok eller Instagram, fordi at du har jo harselert med kjendiser på TikTok og Instagram ganske lenge nå, og det er ganske gøy. Se på dette med en vi kjenner. Hei, Vegard. Hei. Du, kan ikke forklare meg hvordan denne funker? Det må ikke jeg gjøre rett før jeg ligger til. Jo, har jo kjøpt prostatapluggen din, jo. Late to the party? Ja, jeg har lyst til å oppleve den. Det er mye man skal oppleve. Ja, kan ikke du bare vise meg hvordan den funker? Yeah, I'm gonna do that. Ja, kom igjen da. Gikk han inn? Går det bra? Vegard! Å, herregud! Jeg ble stresset deg. Så ble det veldig mye press på meg nå, rett før jeg skulle legge meg. Ja, men hvor mange forsøk brukte du første gang du skal inn? 9. gangen så kom jeg inn. 9. gang? Og da kom jeg inn. Hva gjorde du da? Og jeg gråt. Oi, ringte du noen da? Og jeg ringte hjem til mamma, og hun gråt. Ja, hva sa moren din da? Hun skjønte hvor mye det betydde for meg. Ja, det forstår jeg. Jeg tenker bare å kjøre den rett opp i noe, jeg. Jesus Christ! Godnatt. Natta! I alle dager. Hva synes du det? Nei, den har jeg ikke sett. Det var jo veldig gøy. Altså. Du er jo skuespiller. Ja, så gøy. Herregud. Ja, det er jo strengt alt jeg som er gøy. Ja. Men jeg skjønner jo. Men det er veldig... Ja, du, altså, det der var helt nydelig. Ja, Gud bedre oss alle, men hva faen. Hva synes du om videoen? Jeg synes det var dritmorsom. Ja. Jeg blir jo veldig sur når folk er morsomme, morsommere enn meg, men... Ja, du så... blir der, for du går jo rett... Du skryter aldri av folk. Du blir sånn, ja, faktisk... Det var jeg som var morsom, ja. Ja. Nei, det var en gang, det er veldig, som var morsom. Det er veldig... Altså, it was genius. It was very funny. Ja. Og der har du et virkelig potensial. Dette er et menneske. Hvis vi jobber sammen, så sier han takk for meg. Når vi går av. Ikke takk for oss. Så, ja. Veldig hyggelig at dere tok meg så godt imot. Ja, men du har noe å lære jenta med. Ja, du kan gå opp på den scenen og si takk for meg, og ikke si takk for meg og han. Men, Alex, hvordan ble dette din greie med å ringe kjendiser på... Tulleringe kjendiser, og du ringer ikke. Altså, jeg er ganske lei ut av bare altså, hvordan man skal vise seg frem på sosiale medier. Man skal alltid vise den fineste siden. Og for min del så har det bare vært trening og six-pack, sant? Og vise det frem på den best mulige måten. Som mange har satt pris på, absolutt. Ja, sant? Selvfølgelig. Så tenker jeg, vil du lage litt videoer og sånne ting, sånn at folk kan bli litt mer kjent med deg og se litt humoren din. Hvilken video er det som har fått best respons? Jeg vet ikke, den med Vegard gikk jo veldig bra, ja. Er det noen som har blitt sure? Nei, faktisk ikke, jeg har vært veldig redd for at... Det er jo veldig hyggelig bare da. Du vet jo aldri, folk blir jo sure for det minste lille ting i dag. Ja, jeg blir ikke sur for noen ting, du kan tulleringe meg. Så kanskje du skal ringe Ulrikke for... Når Ulrikke vinner Melodi Grand Prix på lørdag, så skal du ringe henne og høre hvordan det gikk på søndag. Da må du jo på Guds skyld ringe Kristoffer. Ja! Høre hvordan det føltes. Hei Kristoffer, hvordan gikk det? Du, det er fantastisk, altså, det var så gøy å stå på scenen der, og jeg sang og sånt. Men Alex, du blir også tullet med av andre kjendiser, som for eksempel Kevin Vågenes i Parterapi, hvor du og Martina har deres egne karakterer. Ja. Det er sånn goals, vet du, Alex. Meg og Martina dro ut i skogen og la oss ned for å se på stjernene. Ja, sykt romantisk. Ja, det var det. Og så oppkalte jeg en av stjernene etter hånden og kalte han for... Hva var det kalte han for, Martina? Martina. Ja, det var det. Martina. Fy faen, det er fantastisk. Husker når det der kom ut, jeg våknet, jeg tror jeg har fått sånn... For du visste ikke at det kom? Nei, jeg fikk sånn 50... Jeg har fått sånn 50 DM, og folk bare sånn, ha, han etterligner deg. Blir du krenket? Så jeg bare sånn, hva er dette her for noe?
Så... Hva synes du om det? Jeg ser at det er Nei, den er litt Ja, det suger litt, for det at jeg føler ikke at jeg snakker sånn, men det kan jeg, jeg snakker litt sånn, men jeg ser ikke, jeg ser jo Martine på denne måten her. Jeg ser ikke Martine. Så er han jo ikke så veldig smart. Nei, det det da. Nei. Jeg er jo sikkert ikke så smart. Nei, men blir jo litt fornærmet. Men... Ja, det var litt gøy, takk, men... Jeg synes du skal ta ut en kompliment. Helt enig med Ulrikke. Embrace it. Jeg er ikke der. Nei, det kan du faen meg se. Han klarer ikke å parodere meg, for jeg er veldig unik. Men uansett, så jeg kødder ikke. Det ta det som et kompliment. Ta det som et kompliment. Ja, men det der er bare gøy. It's just a sign that you're somebody. Ja, okay? Det gjør det. Altså, man er ikke ordentlig stjerne før man har en god parodi. Mm. Eller har et homorykte, som man også... Et homorykte? Ja, de sier det om heter. Oh, jeg, du har jo selvfølgelig... Jeg har hatt det homorykte lenge, og veldig irriterende for meg. Ulrikke, nå har du jo stått på ganske mange scener. Du har gjort veldig mye. Altså, du har gjort Mamma Mia-musikalen, du har gjort liksom, Melodi Grand Prix, og gjort ekstremt mye bra. Hva er liksom det verste som har skjedd deg på scenen noen gang? Uten tvil, det verste som har skjedd er Mamma Mia, når jeg mistet stemmen midt i første akt, og måtte gå av, slutte å spille stykket midt i. Vi begynner første akt, og jeg begynner å synge, og bare skjønner at dette går ikke. Dette forsvinner. Jeg var syk, hadde hatt korona og fått noe annet dritt. Og jeg bare sånn, jeg sliter med å treffe tone, for stemmen bare forsvinner. Det hvordan det, bare drengte det seg helt? Nei, altså, jeg hadde hostet så mye med koronaen at muskler, for stemmen er jo en muskel. Mm. Og alle musklene rundt hadde liksom bare, hosting er det verste. Men hva gjør du da når de senderne er blitt? Nei, altså, du... så løper jeg jo av, fordi at, jeg løper ikke av scenen, men jeg står bak, for vi har sånne elementer på scenen, så står jeg bak der inntil veggen og liksom bare sånn, prøver å vinke til de bak, liksom bare sånn, bare, panikken liksom bare, og jeg kjenner tårene bare liksom, presser seg på, for at det her går jo ikke. Og da, i mellomtiden, så har det jo blitt kaos bak, for da begynner jo alle å løpe rundt for å finne kostymene til hun som skal hoppe inn, for hun ene som spiller i ensemble, det er to da, i ensemble som kan hoppe inn for meg. Oh, ja. Det er alltid to stykker som alltid kan hoppe inn. Alltid to som hopper inn for de liksom, store rollene da. Så da, i neste scene hvor liksom, Sophie og Skye er sammen, så løper plutselig en annen Sophie inn med rødt hår og annen dialekt, og folk er bare sånn, hun sa at hun hadde hørt bare sånn, hvor er Ulrikke? Hvor er Ulrikke? Ute i hele salen, og det er ganske liksom, tøft av henne da, å stå der og liksom bare, nå er det jeg som er Sophie, liksom. Mm. Hvor er du da? Da er du på bakrommet. Da står jeg bare, det føltes... Var det fullt sammenbrudd på bakrommet? Det var ganske fullt sammenbrudd. Folk stod rundt og holdt meg, jeg bare... herregud. Ja, det var ikke helt bra. Så går jo teppet ned til pause, og så sier man sånn der, grunnet akutt sykdom blir rollen som Sophie tatt over av, liksom. Ja. Akutt sykdom, høres som du deva bak. Ja, ja. Men dere, nå føler jeg at vi tre er jo egentlig, vi backer Ulrikke nå på lørdag i Melodi Grand Prix. Har du noe råd, Ulrikke, Vegard? Jeg rådfører, jeg vet at du kommer til å takle alt på en måte. Hvis du vinner i Liverpool også, på en måte, så er det sky's the limit, altså. Da skal ikke jeg glemme dere. Jo, hun kommer til å gjøre det, vet du. Nei. Ja, du kommer til å glemme oss, ja. Nei. Men det er på en måte lov når du sitter på... Det er lov, ja. Ja, når du sitter på Jimmy Fallon, så trenger du ikke å si sånn, hello to my gays. Jeg er veldig mot bakkekontakt. At du sier sånn, jeg vil veldig at du skal fly. Man skal fly. Jeg vil at du skal fly. Ja, men jeg vil at du skal liksom lande på Gardermoen på en måte, om 5 år på en måte, i en privatjet, og bare være sånn, jeg er her, men bare slapp av. Ja, men skjønner du hva jeg mener? Da tar jeg bussen igjen. Nei, fy faen. Hvis du setter deg på bussen etter å vinne, hvis du vinner i Liverpool og tar bussen en gang til, Ulrikke, så kommer jeg faktisk til å saksøke både deg, Kristoffer, Oskar og hunden din. Masse lykke til i Melodi Grand Prix, Ulrikke. Masse lykke til i formen kjendis, Alex. Og takk, takk. Og se på TV og på sosiale medier. Og Vegard, veldig hyggelig at du er her. Du må si lykke til meg også. Ja, men lykke, ja. Med musa i Porsche. Og Vegard, lykke til med musa i Porsche. Det takler du fint. Vi ses neste uke med nye gjester, og hvis du liker, du liker på lørdag, husk å stemme.